Loke, kveldens store høydepunkt, klokken 9. Drømmeprinsen min er endelig kommet. Jeg visste det var verdt å kysse alle de froskene. Faktisk så er jeg her for å levere beskjed til Gumball og Darwin. Ja vel, tilbake til jobb, Reginald. Dere skal herved motta en invitasjon til et bursdagsselskap. Ok, så hvor er invitasjonen? Det var det. Konfettin stavet deg ut. Vi ble liksom blendet av eksplosjonen. Bare lukk øya deres. Oh my gosh, da pensa fastidig tiden vår! Kom til Masamis bursdagsfest. Dude! Dette er ille. Jeg vet, jeg har sett det 20 ganger i dag. Legen sa det skulle forsvinne en gang mellom nå og de neste 10 år. Ha en fin dag. Vi mener at bursdagsfesten er ille. Det er en fest. Hva er det ikke å like? Det blir kake og leke og kake. Kake! Du skjønner det ikke her, far. Det er Masami. Hun er liksom prinsessen av Velmor skole. Alt må være perfekt! Du så invitasjonen! Kan du fortsatt? Og hvem vet hva som skjer om hun blir skuffet? Faren hennes er en veldig mektig mann. Husker du Harry fra 3. klasse? Jeg husker Harry. Han pleide å sitte bak meg i mattetimen. Ikke din 3. klasse, vår 3. klasse! Jeg husker han! Han ga Masami et par tåsokker. Stor feil. Masami har ikke bein. Etter det mistet Harrys far jobben på regnbuefabrikken, og hele familien flyttet fra byen. Ikke tenk på det. Det kan aldri skje med oss. Jeg har jo ingen jobb. Men fru mor har det. Vi må gi Masami den beste gaven av alle. Men hva gir man til jenta som har alt? Ingenting! Hva med vennskap? Er ikke å være der for noen nydeligste gaven man kan gi? Eller vi lever oss ut av festen. Jep, mye bedre plan. Og det var da vaskebjørn brøt seg inn i huset vårt fordi de hadde startet en territoriekrig med skunken. Og mens de slåss falt de ned i haitagen og en av vaskebjørnene spiste invitasjonen vår mens den prøvde å komme ut, men ble spist allikevel. Og det er derfor vi ikke kommer på festen din, ok, Ave? Vent nå litt. Dere kan ikke komme fordi dere har mistet invitasjonen som er brent inn i netthinnene deres. Ja. Da får dere bare enda igjen. Ses på festen da, regner jeg med. Ja visst, nå som jeg er dobbelt invitert. Kan du peke i retning klasserommet for oss? Kan du peke meg mot utgangen? Hei, Masami! Vedde på at du ikke vet hva slags presang vi har kjøpt til deg som du vil like. Du har ikke funnet noe. Du har rett. Jeg vet ikke. Men jeg vedder på at du vil gjette hvilke presang vi fant til deg som du vil like. Hæ? Nei, egentlig ikke. Prøv litt da. Ok. Er det dem i Graves jeg så i butikken? Nei, ha det. Men var det? Ha det. Er det noe jeg trenger ha til? Ha det! Samme det. Hva er det med Graves? Jeg vet ikke. Mystiske jentegreier. Men nå vet vi hva vi skal kjøpe til. McGraves! For en tilfeldighet. Jeg har ikke hørt om McGraves før Masami sa det. Og nå snakker alle om dem. De tjuvlite dude! Kom igjen!